Hvordan føles det å gå fra tredjeplass I fjor til førsteplass I år? Det føles helt utrolig godt. Det en drøm som går I oppfyllelse, og ja, ved å greie det føles bare helt sykt bra. Hvor mye betyr det her for deg? Det betyr veldig mye. Det jo det største rittet I Norge du kan vinne, så det å vinne Birken kjempeartig.